Hei og folkens, og venten at jeg kommer tilbake til en ny video. Mitt navn er Blyrud, og vi skal nå fortsette å spille Snusmumrikken. Melodien i Mumidalen. Jeg må ha det skrevet ned her på siden, for det er litt lengre på tittel, så jeg må klare ikke helt å huske det opp i hodet. Men akkurat da så har vi kommet til et område hvor det er en del politi, sikkerhet rundt området. Se hva som gjelder her. Hors, hors. Og den deilige duften av fremskritt. Parkvakten skulle ha sett oss nå, for vi har gjort utmerket arbeid. Han blir nok strålende fornøyd når han kommer tilbake fra øya. Det kan ikke tenne bål her, det er for tørt. Stopp helt av, jeg har full kontroll. Ja, at det er tørt, det kan bli sånn rask spredning også. Sånn som her. Ofta. Uregelmettet. Bare høyst. Jeg må fylle ut noen skjemer. De bare stakk av dem. Ja. Slukk brann. Ilden er så varm. Jeg tror ikke jeg kan slukke med musikken min. Det går ikke. Så, nei. Hva er jeg inneslukket her? Innelukket. Hufsa. Det virker som hun vil til flammene. Det blir enda varmere. Au. Men det får i hvert fall hufsa, får hun i hvert fall vekk flammene her da. I hvert fall. Sånn. Og så var hun her nede. For det er vektis. Thank you. Det å hufse på min side her, det var faktisk nice. Det var litt inspirasjonsheter, heter. Jeg glemte litt noen timer siden sist jeg spilt. Det var litt rart at enkelte ting klarer ikke å huske bedre enn enkle andre ting, altså. Men sånn er det av og til når man blir eldre. Hvorfor sånn den stokken du? Alt back her, det er nice. Dik. Og ha huset på min side her. Nydelig. Tusen takk for alle hjelpene. Og det er faktisk mer. Ilden er nesten slukket. Bare litt igjen nå. Ja, det er tom. Bare litt igjen nå. Nydelig. Redd dette. Av hufsa. Og så må det ta seg av disse politikonstablene. Ja. Som en flott jobb vi gjorde her. Ja, men sånn. Naturen prøvde å stoppe oss, men vi vant. Igjen. Aha. Dette var deres skyld. Eventuelle klager må rettes til parkvakten. Og hvor er så han? Som vi fortalte han andre karen som drev å plage Tots. Han er på Hattif Nattenes øy. I et viktig ærend. Jeg husker Hattif Nattene. Smått, men jeg husker at jeg var så redd for det stedet, altså. Så kom deg av ut av parken vår, nå? Nei. Kom da, Hufsa. Ja, jeg tror det måtte jeg må stikke av nå. Jobben vår, jeg har fått dårlig betalt for dette. Snusmumringen, du har rettet hjemme vårt. Her, jeg håper du vil ta imot denne fløyten som takk. Den er laget av ved fra yndlingstreet vårt. Fløyten er det en som er igjen av det nå. Det var ikke jeg som hadde skogen. Det var det Hufsa som gjorde. Kjære Hufsa. Helten vår, redningen vår. Mørke skikkelsens kall reddet naturen og omgivelse. Vår kjære venn.
lysende telefon med den solen som var der foran. Flott altså. Omgitt av kompanjonger, fløyte, tre blåsende fanebærer, de beroligende lydene minner om drasling, høstløv og en del ådre led fra hvor mulletroll er. For, og kun tre kan få bytte. Aha. Et område som mulletrollet dro for å lete etter parkvakten, ja. For å ordne opp med skilt og alt det der politiet har drevet med i området. Hva reiser jeg til fnattens øy? Gå til stranden. Tipper det stranden i denne retningen. Får vi trekk? Men det er som også holder utkikk etter papir og sånn. For mummipappa har jo klart å miste noe. En sånn skuespiller han skrev på papir. Jeg husker ikke rett ordet. Jeg tror på om dette har med... Denne musikken får deg til å sovne også. Ja, hvorfor ikke? Musikk som gir deg glede i en sommerpreksbrom. Artig. Burde komme til å ha den 14. søya. Kanskje jeg skal se etter en båt på stranden. You stay away from me. Så... Denne musikken får i hvert fall de vekk. Det er i hvert fall nice. Så er det en trisk av, du. Trenger noen ingredienser. Hei igjen. Hallo. Isamrotten. Burde vel invitere deg til å sette deg litt ned? Var det en invitasjon? Hva vel det? Så... Hvis jeg hadde hatt noen kantareller og en steinsopp, kunne jeg laget en god gryte. Kanskje du kan finne det til meg? Gjerne ha litt soppgryte ville jeg gjort seg. du vil også ha. Ok. Bisamrottens ingredienser. Hjelp bisamrottene å finne ingredienser som kan stille den voldsomme hungeren hans. Han er sulten. Derfor er han så trist. Trekant. Hvorfor har jeg en bie med meg? Bielinen kommer til å bli litt sånn som at jeg er tjerne hvis jeg skal ha den hele tiden jeg vil ha. Her er noe. Skjønner du noe sånn? Ja, jeg tror det var det. Det tror jeg det var, men det er det ikke. Inspirasjon. Tusen hjertelig. Her står de på vakt. Vil jeg reagere hvis jeg tar det seg vekk? Ikke den i alle fall, men... Denne da? Nei, ok. Det er bra. Her er stranden. Det må den veien til fnattveien. Men ellers det som vi kan finne... ...de kentiensene til han, bisam og... ...fyren. Her har vi en... ...steinsopp. Vi er på vei til noe i alle fall. Gå vekk de mørene, for de er litt grann vett i veien her nå, ser du til. En steinsopp til, kommer vi ingen skulle finne? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke riktig helt. Hva? Hva er jeg død? Ser ut som noen sier problemer, kanskje? Ellers. Hva er i veien? Jeg har så vondt i halsen. Det har sikkert noe å gjøre med dette tau som er knyttet rundt den. Kan gi meg en håndsrekning. Nå at jeg ikke skal spise deg eller noe. Vil jo ikke klart å svelge det uansett. Men dette tauet rundt halsen. Og betryggende. Hva da? Skal se hva jeg skal få til. Få av tauet som holder kjøleskapet. Ok. Elmen vil bare hjelpe musikken kanskje. Pause. Og der er tauet. Ja. Endelig jeg er fri. Tusen takk skal du ha. Vær så snill å ta med deg dette tauet, så jeg slipper å se det igjen. Takk. Det kommer helt sikkert til nytte. Hjelp kjøskapningen. Eller de kaller den fornøyd kjøsk.
Ja. Tauet tykt og slitsomt som bøyer seg og virrer seg etter veldig interessant som håndterer det. Ok. Jeg har et egg her. Jeg husker jeg så et rei borti til høyresiden her. Skal jeg ta den her, kanskje? Ja. Fikk litt inspirasjon for litt av det. Han trenger en sånn trombone han har gråg. Det har ikke den instrumentet til enda. Tenker jeg det så jeg kan finne den. Gyngetre. Ikke et gyngetre, men et hengekøy. Hengekøy, ja. Det er det der. Av og til, ok, nå er vi her nede. Nede ved mummihytta. Huset, mummi. Kan du gå inn forresten? Ja. Tror ikke jeg får lov til de. Kanskje bare snakke med noen av de først. Den forsvunne båten. Finner for seg med mummipappas båt. Og bisenbåtens ingredienser. Vi har funnet sopp, steinsopp. Vi trenger å finne to kantareller. Det er det jeg trenger. Jeg tenker enkelte oppdrag krever at jeg må fortsette hovedstorien for å si sånn, før jeg kan gå og sjekke andre områder, så jeg kan få tak i enkelte ting, sånn som ingrediensene jeg trenger, sånn som han. Og kan jeg ha et bakke her. Det betyr å få en trykk av videobraska. Sikkert går det til at vi fnatter igjen for noe. Med mindre jeg ser sopp, eller det jeg trenger, til han. Åh, oh, kanskje bien skal til han det stedet her. Åh, oh, det er noe jeg ikke tenkte på. Jeg tror det var noe jeg kunne gjøre med den her bien hjemme. Så skal jeg sikkert få han hjem. Aha, nylig. Fikk han hjem. Fikk en inspirasjon. Men jeg har vel ikke lov til å gå inn her, ikke? Du der, du har ikke lov til å være her. Så jeg har ikke lov til å gå inn i den her parken her. Så jeg må til ha til fnatt øyne for noe. For jeg trenger to kantareller til han Bison 4, eller hva den heter. Men for nå så tror jeg ikke på å fortsette på tid til at vi har natt øyen ned til stranden her. Og kanskje finne båten til han mummipappa også, kanskje. La oss se. Masse av de her sanddyne som trenger en instrument som jeg ikke har. Her er det noe. Skal jeg bygge båt? Mummipappas gamle båt er borte. Ja. Så det var her og den låt på stranden og sånn. Det ser ut at det var et dårlig vær på hatt i nattnesøy. Totiki. Kanskje du så hvem som tok med min pappas båt? Aha. Smys, mamma, så godt å se deg igjen. Ja, det var din gamle venn, mummitrollet. Han dro for å lete etter parkvakten på hatt i nattnesøy. Alt dette gjør meg urolig. Bør du forlate ham? Det blir nok passe vrient uten båt, tenker jeg. Kan alltid hjelpe deg med å bygge en flåte. Men da trenger jeg jo materialer. Kan skaffe hva som helst. Hva trenger du? Tre stokker til stråget. En pinne til mast. Litt tau. Og et stykke stoff til seilet. Stokker, pinne, tau og stoff. Jeg skåner deg med en gang. Ja. Med en gang, så er det ta dette jeg kan få til, i alvor. Men det er før jeg går til venstre over den broen der, så har jeg lyst til å se i området her først. Det er noe nytt ting. Og stein som står i veien litt grann. Den som jeg lurer på det sporet her er mummitrollet som gikk. I så fall skal du gå til venstre her borti her. Og sjekke her nede. Så jeg kan hjelpe med båten å finne båten. Å ja, ok. Et slags fyrtårn, kanskje? Vent litt, er det her han her bor? Lurer litt på. Og kanskje noe med seg her har jeg med båten til mummipappa, i så fall. Det er bare som jeg kan få kommet med til å ha til fnatt øya. Det er en som jeg kan tenke meg for dem. Hoppla. Usynlige barnet. Å nei, han er tilbake. Hvem er det? Ser jeg ikke. Skal vi se om vi kan finne ut det, om vi kan finne de usynlige barna? Jeg tenker vi skal gjøre det i neste episode, for vi har kommet et godt stykke videre i spillet. Så hvis du da er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Det er noen kom, så trykk på tommel opp. Sett noen pris på oss til neste gang, folkens. Takk skal du ha. Hei, ho. Yo, listen up. Here's a story about a little guy. Inside and out.